På mandager så samles det noen damer på Ålesund sirkeltrening i sentrum for å strikke litt, og det er det du, Trine Lise, som driver. Kan ikke du fortelle oss litt en gang om hva som skjer her? Ja, mandagene pleier vi å møtes her for å strikke. Det er jo utgangspunkt i sirkeltreninger som vi driver. Men så hadde vi en sånn tanke om å skape en litt sosial møteplass. Og da falt dette her ull- og omtankeprosjektet midt i fanget på oss, og da startet vi opp. Og nå har vi hatt møte en gang i uka. Litt forskjellige dager, men nå er det mandagene. Ja, du sier ull- og omtanke. Kan ikke du fortelle oss litt en grann, hva er det prosjektet egentlig går ut på? Det er et lappeteppeprosjekt som var startet i sin tid for mange år siden i Fredrikstad, som en skoleoppgave av en tekstilkunstner. Og så har det bare økt på og spredt seg utover og blitt en nasjonal dugnad. Der vi strikker lapper, syr sammen til fine tepper til kreftpasienter som er under behandling. Ja, vi har bare funnet ut at dette er veldig viktig. Korona eller ikke, så er det utrolig viktig å ha sånne sosiale møteplasser. Der du kan komme og delta og være der på egne premisser uten at det koster noe. Det er bare å komme og delta. Her er jo neste mottoet, tren først, strikk etterpå. Hvor mye trening blir det? Ja, vi trener en time da, før vi strikker. Og intensiteten den varierer jo selvfølgelig, for her trener du etter din egen styrke. Og to runder i sirkelen, det er passelig, og så strekker du ut litt og sånt, så er det cirka en time som er gått da. Og det er en gang i uka, og så kommer du gjerne en eller to ganger til å trene uten å strikke. Eller strikke det også hvis du vil. Du har jo en litt personlig historie med tanke på ull og omtanke. Hva det var? Ja, det er at jeg har en søster som er kreftsyk, og som jeg spurte om kunne tenke seg et sånt pledd. Og det ville hun veldig gjerne. Og hun fikk et veldig fint pledd i lilla nyanser, som hun Anne-Marie her har montert, og var kjempeglad for det. Og hun bor jo ikke i Ålesund, så det gjelder litt utenfor Ålesund også. Hvordan går vi da fram hvis det er noen som ser her som kjenner noen, eller som selv kanskje er kreftpasient, som kunne tenke seg å motta et sånt pledd? Hvordan går man egentlig fram? Da henvender hun seg til oss, og så får du da en sånn lapp som du skriver på at du har et forslag til hvem som kan få dette pleddet. Og så er det jo på Facebook da. Ja. Så nå sitter jo du og monterer, Anne-Marie. Vet du hvem teppet skal gå til? Det vet jeg ikke, for jeg sender når det er ferdig, så sender jeg det inn til Katrine Hole i Sykkylven. Og det er hun som på en måte får ønskene fra folk dit inn. Og så spør hun hvilke farger er det den som er syk vil ha. Og så prøver hun å finne de teppene som er ferdige, eller får en eller annen til å montere et farge, den fargen. Og så sendes det ut. Det er det som er så flott, for det er jo et dugnadsprosjekt. Fordi at disse lappene, vet ikke hvem som har strikket dem, men vi vet at det sitter folk som synes det er meningsfylt å strikke ditt i de lappene. Vi har blant annet noen par pensjonister som sitter hjemme og strikker. Men nå er det monteringshjelp vi trenger, for nå er det så mange som ønsker disse teppene. Og vi har vel laget 500 på de siste 6-7 årene. Ja. Så Katrine, hun lager teppene sånn, i sånne bunter som dette her. Som det står opp og ned på. Opp her er det den fjerde som er opp av remsene. Og så legger dem sammen sånn, og så tar de en og en og en og en og monterer. Ja, de kan komme hit til silketreninget og levere her. Så tar vi vare på dem her til de blir tepper. Og så være med på en liten treningsøkt samtidig? Det hadde vært veldig fint, for den kombinasjonen er kjempebra altså, å ha. Og dette er en veldig fin lavterskeltilbud for kvinner å trene her. Hva tilbakemeldinger får dere? Ja, det er bare fantastisk altså. Det er... Disse lappene varmer jo opp til flere ganger. Det er jo så rørende å få høre
hvor glad de blir de som får det. Så, og da, da, det er rett og slett det, det er ull og omtanke i, med et stort hjerte rundt.